Mitt navn er Numan, og i dag har jeg med meg en veldig spesiell gjest. Han går under navnet Touch, og mange av dere kjenner han sikkert. I dag skal vi se litt nærmere på den nye Omen 45 liter desktop. Mitt navn er Omid Rosander, jeg går under gamenikket Touch, spiller for Riddle Esports og tidligere 6 ganger Norgesmester. I dag så skal jeg prøve den nye desktopen til Omen, og det ser jeg veldig frem til. Hallo, hallo! Velkommen, Omid. Velkommen. Du er her i dag, så da er det snakk om gaming. Først og fremst, liker du Omen? Det er første året i år jeg spiller på en Omen-PC, og så langt er det en fantastisk PC. Omid, jeg har en stor glede. Jeg har lyst til å invitere deg til vår nye Omen 45 liter desktop. Hva er ditt første inntrykk av desktopen? For det første så ser den jo gigantisk ut. Jeg tenker at det er mye bra innhold i PC-en, som gjør at du får maksimal ytelse når du skal game og drive med streaming eller andre ting. Så er det kanskje greit å gå gjennom hva er det vi har endret, for du vet allerede litt. Men som du ser, først og fremst, vi kaller den for Cryo Chamber. Basically, det er væskekjøling som ligger helt toppen og separat fra desktopen. Ved det første, det alle legger merke til, det er faktisk denne cryo-chamberen her. Veldig kult. Så i stedet for å ta luften fra PC-en, så tar den luft fra omgivelsene rundt og kjøler den. Plass til veldig, veldig mye her, ikke sant? Veldig romslig PC. Veldig, veldig romslig. Disse desktopene er jo laget med tanke på oppgradering. Hvis du ønsker å oppgradere den i form av, la oss si, en ekstra vifte der inne, en ekstra power supply, bytte power supplyen, alt det kan du gjøre. En ting jeg liker å nevne, og det faktisk følger med i boksen når du kjøper den, det er garanti. Så du har worldwide garanti på Omen desktopper i form av hvis du skal oppgradere, og noe skulle ryke mens du oppgraderer. Alt er jo laget av industristandard, ja. Så det er lett. Det er enkelt og greit å bytte det og veksle det. Så det er liksom tanken bak her. Jeg har satt opp en hel Omen setup for deg. Vi har lastet ned League of Legends. Det er noe du elsker. Vi har alt klart. Vi har en dedikert Omen stol til deg. Vi har Omen sequencer, keyboarden, Omen gaming mus og en Omen monitor 27i. Er vi klar? Jeg er klar. Er du klar? Vår Omen desktop. Yes. Du fikk prøvd den litt. Har du lyst til å prøve mer? Jeg hadde egentlig lyst til å bare ta den med meg hjem. Ja. begynne å bruke den selv. Ja. Mm. Hvordan var din erfaring? Først og fremst, la oss starte med når du først så desktopen, så din første inntrykk var at den er svær. Svær, stor, oversiktlig, mye rom inni, mye vifter og kjøling. Nei, jeg synes det, både gear og PC-en var superbra. Når jeg spilte, så tenkte jeg ikke på at PC-en bruker det og det og det, at det, ja. Hva det krever og sånn. Jeg bare in-game og bare tenkte at ja, dette går vi til flow. Her var det null å utsette på. Det var kun nytelse, holdt jeg på å si. Hvis du skal tenke på folk som ikke kan om gaming ja. Da, og de ser en gaming-PC, så forventer de en sånn svær greie, masse lys, masse vifter og bla bla bla. Ja. Men her er det veldig, sånn, veldig enkelt, da. Og det ser veldig sånn, elegant og classy ut. Da. Og veldig, sånn, du tenker ikke sånn, oi, dette er en skikkelig gaming-PC. Men ja. Alt som er inne er jo veldig gaming, ja, for gaming da. Det er for gaming. Men utseendet ser veldig stilrent ut og sånn. Ja, du tenker ikke sånn, oi shit, her er det en svett gamer som sitter og... Ja, og det, vi snakket litt om specs også. Den her kan du få opp til 3080 grafikkort og Ryzen 9 og Intel 7 også, opp til de konfigurasjonene. Hvilken brukergruppe
tenker du kan det här liksom anbefalt till? Nej, jag tänker egentligen allt från jag tycker att timmen börjar game, kanske allt från 12 års åldern, folk små kids som driver med Fortnite så såna är nog lite osäker på vad de olika spelen kräver, men ja. Allt från folk som driver med spelar Fortnite 12 till folk som driver med andra ting, streaming. Jag följer PC:n egentligen träffar så att säga alla åldersgrupper. Hvis du bara ska ha en vanlig PC och se serier på så tränger du kanske inte om. Så oavsett om du hade varit en arkitekt, designer, en 3D-modellerare som driver och utvecklar projekt och sånt så hade faktiskt en Omen desktop varit mitt i blinken. Mitt i blinken faktiskt för det. Ja. Kort och grejt som vi avslutar. Denna fantastiska upplevelsen nog med. Ja. Först och främst fick jag möta dig. Tusen tack för att du tog omledningen faktiskt för att komma här. Och som en uppsummering av Omen för dig. För mig vet jag vad Omen betyder, men för dig, vad hade du sagt? Vad är det Omen egentligen för dig? Nej, för så har jag aldrig haft någon erfaring med Omen för i år. Ja. Där fick den 30 litern som är gemo på. Ja. Man syns ju först och främst PC:n är väldigt bra. Utseende, jag bryr mig inte så mycket om utseende, men den är väldigt. Han tar ikke så mye plass heller, den PC-en. Det er ikke en svær greie. Kanskje han litt høy i høyden, men det sånn, du får fint plassert den hvor enn du vil i rommet. Ja. Skjermen også bra. Det er jo, jeg vet ikke hvor mye hertz man kan få opp til, men... Nei, i hvert fall. Skjermen er bra det også. Nå har jeg ikke så mye erfaring med gearet, men musa føltes bra i hånda når jeg satte og gamet med nå. Ja. Headsetet med den der kjølegreien, det er jo egentlig... En ting du ikke tenker så mye over før du faktisk sitter der og blir helt sånn klam og svett i ørene. Ja, ja. Så den kjølefunksjonen der, den er jo egentlig... Ja, når jeg skal vurdere neste gang, skal du kjøpe headset. Tastaturet da, var jo mekanisk og du veldig godt å klikke på da. Hvis du sitter i et rom med mye folk, eller at kjæresten din skal ligge og sove mens du sitter oppe på gamer, så kan det være litt bråkete, men bortsett fra det, så er det jo... Det er akkurat sånn som jeg liker. Og du fikk testa det. Jeg viste deg den her rollball. Ja, det er kjell at du ikke må ut i det. Hvis du sitter in-game da, og så må du liksom tabbe ut av spillet, inn og liksom stille lyden, så kan du bare... Så i kort og greit har du sagt at det var en god opplevelse? God opplevelse. Ja. 100%. Ja. Ja, men da tror jeg vi får takke for Omid med oss, og takk for alle dere som så på. For med det så avslutter vi Det er ikke noen sending her. Takk for at dere så på. Jeg hadde ikke klart meg noe med i denne sendingen her. Jeg kutte Karoli. Ikke ha det med. Er den på? Jeg sier ikke den røde.